Studio, og her har vi med oss Kirsti og Emma. Jeg kan ikke at du tar intro. Ja, gjør det. Ja. Sier du tar intro? Si at det er Velosnacks. Og det er velkommen til Velosnacks studio. Og i studio har vi med Kirsti. Hei. Emma Kristine, og vi har selvfølgelig Cecilie Gotaas Johnsen fra Team Hightech Products, direkte fra Rio. Ok, da sitter vi her sammen med Cecilie Gotaas. Det er sånn at du har jo veldig mange fans, så vi har da snakket med dine fans og fått 10 kjappe spørsmål. Ja, vi har plukket ut den beste da. Ok, filtrert? Ja. Så første spørsmål er da, ser du på deg selv som syklingens svar på Marit Bjørgen? Det har du. Egentlig ikke, men jeg skjønner at analogien kommer, for jeg vet at det er ganske kompakt bygg. Så det er det umiddelbart den som treffer på. Og så er det sikkert at jeg er litt eldre enn andre, akkurat som Marit er i forhold til sin referansekrets. Hva er opptaket ditt? Åja, Foto-opptaket ditt, ja. Nå måler jeg jo ikke i isen, så det vet jeg egentlig ikke, men i oppsisen, i oppkjøringen, så er jeg målt opp mot 70. Ja. Rundt 60. Hvilken kroppsdel er du mest fornøyd med? Spørsmål var det. Kroppsdel? Ja. Skal jeg si høyre arm, eller? Lillefingeren. Ja, kroppsdel. Nei, det må jo være hodet. Hodet? Ja, det må være hjernen, liksom. Det er jo det som er... Nei, da er jeg på et spørsmål. Nei... Jeg vet ikke jeg skal svare. Nei, jeg vet ikke. Har du forslag? Si magen din. Ok, magen er greit. Magen. Og neste da er, hvordan ser ditt selfie-uttrykk ut? Gjerne vis det på kamera. Hva er din favoritt-treningsøkt? Den må være hard. Her, ja. Ja, intens hard. Det er sånn at det er sånn på natten at du koster på etterpå. Ja, da trives du. Ja, altså det er jo ikke noe koselig der og da, men du vet at det føles etterpå. Skikkelig endorfin-kicket, tror jeg. Siste spørsmål, så er det da noen som lurer på hva vil du helst bli av olympisk mester og verdensmester, og er det tempo eller fellesstart? Snakker vi om ønske, eller snakker vi om Vi snakker om mulighet og drøm. Ja. Nei, jeg er verdensmester, må henge høyere enn olympisk mester, vil jeg si da, i sykling. Kort og det å være verdensmester i fellesstart, det må jo være det outmost. Men det var ikke noe fornektelse å klart å prestere på nattespillet. Ja, det var alle spørsmål fra fansene dine. Okay, vil du gi en kommentar til dem? Det var veldig hyggelige spørsmål, og ganske uventet noen av dem. Men det er jo hyggelig at dere er så interessert. Takk. Du må ikke vinne enda. Tida hennes. Litt ivrig der, ja. Tida hennes ble 1 minutt og 40 sekunder. På hva da? Så det du skal gjøre, du skal sette på nummeret. Du skal sette på nummer, sånn, sånn. Og så skal du ta på deg trøya, sikke opp, og da stopper vi tida. Ok. Tok du den? Så ja, på siden, sånn som i Norgescupen. Ja, akkurat som når. Tenk at du skal sykle NM, liksom. Ferdig, gå. Emilie, har du tatt det standard der, altså? Ja, litt på. Shiver, stop, shiver.
det faktisk. Veldig bra. Konkurranseusikker, jeg kommer til slutt. Slutt å Du har prate. ikke alltid syklet. Nei. Du har lekt litt sånn på en fotballbane, eller? Ja, jeg lekte meg fotball, ja. Ja. Vokste opp med ballkula. Jeg husker jeg var lekkefotball i hagen til naboen og rundt omkring i nabolaget. Ja, nei, jeg har jo egentlig vokst opp med fotball som idrett da. Det var ikke mye sykling i mange år, da har det egentlig ikke vært, jeg synes ikke det har vært mye miljø på jenter, så det har ikke vært noe åpenbar satsingsområde. Det du skal gjøre da, er at du skal på en måte ta litt triksekongen. Triksekongen, det er litt lite luft i ballen. Hvilke lag har du spilt for? Trondheimsøren. Begynte i Nasjonal da, sammen med Steffen Iversen og flere av de gode talentene på den tida. Så ble det da jentelag på sider, og så når det begynte å røye fra hverandre, så gikk vi over 3 år som til Trondheimsøren. Så var det med 5 sesonger i toppdivisjonen. Så jeg holdt meg ganske mye på fotballbanen også. Norgesmesterskap og seriemesterskap. Så visste jeg at det var til USA, så jeg fant meg det også. Scholarship. Greit, da har vi kommet til høydepunktet på besøket på Gardermoen. Det er rett og slett VM i flyplasssykling. Og det er slik at vi heier jo på deg på at uttaket til VM kom ut. Og vi tenkte at som et plaster på såret, så skal du få lov til å stille i norske drøya. Til og med, vet du. Det er jo tull dere her også. Nei, du har en konkurrent. Du har Det er monsteret her da. raske, sterke Emma Kjærstad. Dere er på hver deres stålhink. Hver vår handicap, du uten luft. Og jeg har et skjevt styre med kurv. Overbrems. Det står om heder og ære, rett og slett. Så her skal det trakkes. Det skal trakkes rett og slett ut fra kaféen. Så i lende, altså til høyre her. Ut ved Exchange DND, ta i stolpa, røde skifte, og tilbake igjen. Førstemann blir verdensmester. Ja. Men ut herfra er det morsomst. Please don't hold me back. No. Det er ikke bra. Er det jeg på VM-trua, eller? Det er noe du får faktisk. Nå er det. Hva føler du nå, Cecilie? Det var artig. Det var veldig fantastisk. Det var skikkelig fantastisk med dere. Og minst det kunne sikke. Det er skjønt da. Det er sånn at vi har fått tak i en sånn verdensmester-caps. Ikke noe tull, ass. Ikke noe tull som du kan ta på deg, vet du. Verdensmester i... Ja, det er sykkel. Nei, jeg er Flyplassykling, ja. Hvor gammel var du når du begynte å sykle? Det var helt tilfeldig, og så har jeg jo syklet. Jeg kunne ikke begynne å sykle, jeg var 7, men... men jeg har alltid vært glad i å sykle, og syklingen begynte jeg ganske sånn... Ikke noen trening, ikke noen konkurranse, men jeg begynte med det så egentlig fort jeg var ferdig med fotball. Jeg begynte å sykle til hytta, og liksom, vi gjorde litt sånne ting. Da. Så mannen min og en venninne, vi syklet på Nordkapp på hjemme også. Det var liksom brukt det som en sånn opplevelsesting. Da. Ja. Turen? Ja, det var også veldig fint. Det anbefales. Etter det så... Ja, det var vel 2010 vi syklet stykkeprøven. Det var sånn det begynte. Så bare ballet det på seg, og da var det min første konkurranse, og da var det kanskje sånn annet. Det var vel lokalt da. Så tenkte jeg hvorfor ikke prøve å være med på litt høyere nivå, bare for å se hvordan er nivå da. Så det gjorde jeg da. Så selv om jeg ikke er best i frukte, så kommer jeg alltid fram. Det var litt sånn det da. Ja. Du er god til å presse deg selv? Ja, det tror jeg nå. Sterk psykisk? Det var det først når det gjør vondt at det er trening, ikke? Forut for det så er det bare kos. Det er ikke treningseffekt i det. Så man må jo liksom opp dit, og så må man puste.
Nå har jeg fått med meg alt som jeg har fått med seg i Rio. Spesielt OL-løypa. Vært i Rio, skal vi se. Jeg er ikke så veldig brun. Er det Kanskje. Nei, jeg får liksom vondt av å se på min egen arm. Det var så kjekt den der spenstige armen her, Ja, liksom. du ser du har vært der noen dager, altså. Det var en dag det med litt sol. Ja, det var tan det. Godkjent. Spørsmål, Cecilie. Du har vært i Rio, og så er det under 2 år igjen til OL. Er det sånn at vi kan ha med oss Velosnack-studio til Rio med deg, at du liksom sykler i 2016? Ser vi deg i OL? Det har vært en drøm, det. Ja. Men jeg vil ikke spå diskusjoner som skal foregå rundt et sånt uttak. Så vi tar det når det kommer, og så som jeg har sagt tidligere, vi får bare teste musikken, så får det avgjøre. Ja, snakker vi deg. Ja. Vi sier takk til Cecilie Gotaas Johnsen for denne gang. Vi heier på deg. Takk. Vi er nok Vi er dine største fans. Rett og slett. Ja, det er bra. Det er hyggelig å høre at du har fans.